matprat. Slik steker du rostbiff. Det er lett å lage rostbiff selv. Du trenger et stykke flatbiff eller mørbrad fra storfe. Det er lurt å surre kjøttet med hyssing for å få penere skiver. Sål, salting og peppering. Gni det godt inn. Brun rasp på alle sider i en steikepanne. Bruk to redskaper, da er den lettere å snu. Legg kjøttet over i en ildfast form eller langpanne, og sett steiketermometret i midten på den tjukkeste delen av kjøttet. Stek på 125 grader til steiketermometret viser 58 grader, da er rostbiffen ferdig. Skal du spise rostbiffen med en gang, lar du den hvile et kvarter før den skjæres i. Skjær rostbiffen i ca. en halv centimeter tjukk skiver. Stek gjerne en stor rostbiff til middag, da har du i tillegg masse godt pålegg resten av uka.